Nå har det kommet nye detaljer om Carvalho-overgangen. Velkommen til pausepraten onsdag 2. februar ved Arve Vassbotten. Sent mandag kveld så det ut til at Fabio Carvalho skulle bli Liverpool-spiller. Men overgangen gikk i vasken da papirarbeidet ikke gikk i orden i tide på Transfer Deadline Day. Fulham hadde satt som et absolutt krav at spilleren skulle komme tilbake på lån for å hjelpe til i jakten på opprykk til øverste nivå. Sent på dagen mandag ble klubbene enige om en overgangssum som kunne stige til 8 millioner pund. Fulham ville også få prosenter på et eventuelt videresalg, kom det fram i en sak fra James Pearce i The Athletic. Liverpool ønsker fortsatt å få i stand en avtale med Fulham og unngå at prisen settes av en tribunal. Reglene i England er også slik at ingen Premier League-klubber har lov til å snakke med spilleren før den tredje søndagen i mai, altså etter 15. mai. Det er ikke en regel som gjelder for utenlandske klubber, og det har blitt rapportert at klubber som Barcelona, Benfica, Sevilla, Monaco, AC Milan, Bayern München og Borussia Dortmund er interessert. De vil da ha god tid til å forhandle seg fram til et tilbud som kan friste Carvalho og hans representanter. Det kan hindres ved at Liverpool og Fulham blir enige om en avtale som tar ham til Anfield til sommeren. Først da kan Liverpool forhandle med spilleren før 15. mai. Hvor vanskelig det er å skrive om overganger kan enkelt oppsummeres med et faktum at Liverpool selv ikke forventet at det skulle bli travelt i januar, skriver David Lynch i sin spalte her på Liverpool.no. Klubbens rekrutteringsavdeling hadde startet denne måneden med troen på at det å sende spillere ut ville være hovedfokus. Først da beskjeden om at Tottenham hadde kommet til enighet med Porto for Liverpools overgangsmål Luis Diaz, tenkte Liverpool at de måtte sette i gang, skriver Lynch. Muligheten til å kapre overgangen fra Spurs kom takket være grunnlaget som er lagt med å bygge et forhold til spillerens representanter. At forhandlingene gikk så smidig lover godt for livet under Julian Ward, som er klubbens neste sportsdirektør, og den som var hovedarkitekten bak denne avtalen. Liverpool ville vært fornøyd med å avslutte januarhandelen etter Diaz, men så tok Fulham plutselig kontakt og ville sette seg ned for å diskutere Fabio Carvalho. Det var så klart en skuffelse at man ikke klarte å fullføre avtalen, selv om Liverpool fortsatt er optimistiske om at de skal få sin mann til sommeren, skriver Lynch. Det eneste minuset i overgangsvinduet ellers var at Liverpool hadde håpet å få inn 25 millioner pund ved å selge spillere. Liverpools nysignering Luis Diaz kommer til Liverpool på torsdag. Journalist Pipe Sierra, som har kommet med mye god innsikt rundt Luis Diaz sin overgang til Liverpool, skriver at papirarbeidet i forbindelse med arbeidstillatelse i England blir levert på fredag. Da vil han også møte Jørgen Klopp og sine nye lagkamerater på AXA Training Center i Kirby. Det skal bli spennende å se om Diaz rekker å være med i kamptroppen når Liverpool skal møte Cardiff i FA-cupen på søndag, hvis ikke er nok hjemmekampen mot Leicester i Premier League neste torsdag et naturlig mål. Arbeidstillatelsen skal ikke by på noen problemer for Diaz, som oppfyller kriteriene både når det kommer til for eksempel lønn og spill for landslaget. Diaz startet for øvrig nattens kamp mot Argentina, der han spilte 90 minutter på venstrekanten da Colombia tapte 1-0. Dermed ser det dårlig ut for Diaz med tanke på å få spille VM i november. Med tap hjemme mot Peru og borte mot Argentina nå i januar, er Colombia nå nummer 7 i VM-kvalifiseringen for Sør-Amerika. De fire beste lagene i gruppen går direkte til VM, mens laget som kommer på femteplass skal spille playoff i juni mot motstand fra den asiatiske kvalifiseringen. Colombia møter Bolivia og Venezuela i mars. En annen som spilte 90 minutter i natt var Fabinho. Denne gangen var det Ederson som sto i mål for Brasil, og Alisson Becker satt på benken. Brasil slo Paraguay 4-0. Brasil er for lengst kvalifisert til VM. På 15 VM-kvalifiseringskamper har de vunnet 12, spilt 3 uavgjort og unngått tap. Nat Phillips innrømmer at det har vært tøft å havne bak i køen av Liverpools midtstoppere denne sesongen. Det er vanskelig når man ikke spiller, og jeg fant det vanskelig etter å ha fått smaken på førstelagsfotball forrige sesong, sier Nat Phillips etter at han ble lånt ut til Bournemouth på Deadline Day. Å gå fra å spille mye til å ikke spille så mye er vanskelig, så jeg innser at jeg må få mine minutter andre steder. Forhåpentligvis er dette en overgang som passer for alle, sier Phillips. Onsdag kveld spilles den første semifinalen i Afrikamesterskapet når Sadio Mané og Senegal møter Burkina Faso. Senegal er store favoritter før kampen, som vises på V-Sport 2 og Viaplay med avspark klokka 20 i kveld. Mohamed Salah og Egypt møter vertsnasjonen Kamerun i den andre semifinalen torsdag kveld. Begge Liverpool-spillerne har uansett to kamper igjen, for på søndag spilles det bronsefinale og finale. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager.
For flere nyheter, besøk liverpool.no.